Supervisdom mot kaffesjappa. De største konkurrentene i historien. Den som vinner gullkrusprisen vil aldri bekymre seg for å få nok kunder. Gullkrusprisen? Ja, den mest prestisjefylte og ettertraktede varmdrikkeprisen i hele Ninjago. Og vi skal vinne den prisen. Skjønner? Nei, du tappte. Jeg eier begge stedene. Hva? Hvorfor fikk du oss til å konkurrere da? Oppmerksomhet, selvfølgelig. Det er ikke noe som heter gullkrusprisen. Jeg bare spraymalte et krus og limte på en trebit. Oi, det er så utrolig overraskende. Og det er så mange jeg må takke. En stor takk til fette Larry som stilte opp som dommer. Jeg lovte meg selv ikke å gråte. Men vet dere, dette er uten tvil det aller største øyeblikket i mitt liv. Tusen takk, Ninjago!